Jeg heter Birgit, jeg 26 år og kommer fra Levanger. I dag skal vi til Horten. Vi skal ro indørs NM på romaskin. Det er en syrefest, altså. Det er helt grusomt. Det er så ondt. Verdensrekorden på romaskin. Det var ganske ok. Jeg var jo bare på trappene da jeg fikk det stipendet. Det ga meg en kjempeboost inn i den jobben som jeg skulle gjøre de neste årene, da.